Holars nye kodelås for utendørsmontering. Den kaller vi Holars kod 1224, og det står jo for at det er en kodelås som kan både brukes på 12 og faktisk opp til 28 volt, men på 24 volts anlegg da, og både AC og DC. Den er solid, kraftig bygget. Den har en, selve koblingen gjøres på den måten at du har all kablingen ut med cirka en meters kabel som går ut. Og den er støpt her inne. Det finnes en lyssensor her som ligger her, som, så hvis man åpner den eller river den av veggen, så vil en summer starte å bipe inne i denne da. Den har to reléutganger. Den ene reléutgangen kan ha opp til 1000 brukere, altså kort eller pinkoder, mens den andre reléutgangen kan ha opp til 100 kort eller pinkoder. Nå kan man gjøre slik at man kan kombinere både kort og pinkode. Man kan stille inn det slik at for å åpne så må du vise kortet og så slå koden. Eller så kan du velge at den skal åpne ved å bruke pinkode eller ved å bare bruke kortet. Den er opplyst, som du ser her, i tallene. Og så finnes det litt ulike farver her på denne blinkende lampen. Dette er normalstillingen som vi ser her nå, når den røde blinker sånn. Så finnes det en programmeringskode som man da bruker for å programmere den. Og det man gjør da, for å komme inn i programmeringsstillingen, så bruker man helt enkelt den koden. Da er jeg inne i programmeringsstillingen, da lyser den fast. For å komme ut av programmeringsstilling så trykker jeg bare på stjerne igjen. Men all programmering skjer fra tastene her, og man kan gå inn da og programmere relé nummer 1 og relé nummer 2. Og man kan legge da til brukere på relé 1 og relé 2. Skal vi nå vise hvordan vi trykker en kode? Ser du at relé slår over, og vi får en blå lampe til å tennes. Hvis vi trykker den andre koden som er på relé 1, så får vi den grønne lampa til å tennes. Det finnes litt forskjellige andre funksjoner på den her. Blant annet så kan du ha en magnetkontakt som du kan koble til her, som kan kjenne av om dørene blir stengt. Og hvis de ikke blir stengt, så kan du få den til å trigge denne summeren. Og det finnes også en alarmutgang som du kan sende videre til et eller annet system da. Det er jo da muligheter å programmere inn slike tagger som dette. Og da følger du med slike kort for å gjøre det enkelt. Og da, det man gjør da, at da programmerer man med disse enkle add-tag-kortene, så legger du til taggene på relé nummer 1. Relé nummer 1, det er hoved, det er der du også kan ha opp til 1000 brukere. Og det du gjør, at du viser den sånn, ser jeg at den er liksom intakt her nå, så viser jeg den, og så viser jeg den på nytt igjen, og da, hvis vi prøver her nå, så skal vi få en grønn lampe. Ja. Så det er veldig enkelt å legge til, og på samme måte så har jeg et master delete card. Jeg bare viser den, jeg viser taggen, og jeg viser delete kort igjen, og da er den taggen ut av systemet. Så dette er jo hvis du skal ha bare noen få tagg på relé 1. Men hvis du, la oss si, har 100 brukere eller noe sånt, da finnes det muligheter for å legge til brukerne da, og lage et system av det, slik at du setter et navn eller et nummer på hver enkelt bruker, og så kan du da slette hvis bruker nummer 10 mister sin tag, så kan du gå inn og bare slette den bruker nummer 10, altså den taggen til bruker nummer 10. Så det er mulig å legge til da tagger og pinkoder
og sette et ID-nummer på dem da. Og da det jo ID-nummer på relé 1, så det opp fra 1 til 1000, og på relé nummer 2 så det fra 1001 opp til 1100.